Stavanger, the most beautiful city in the world. Det regnet litt i natt i Vestlandets hovedstad, men nå skal det ikke regne mer, så asfalten den holder på å tørke opp. I morgen skal det bare komme noen små regnbyger, og det skal ikke være så mye regn de tre nærmeste dagene. I dag 16 grader, om et par dager opp i 18 grader, men det er ikke akkurat noe sommertemperatur. I Spania der er temperaturene på vei ned. De er vist på vei opp i Frankrike, uten at det akkurat ser ut som at det blir noen skremmende høye temperaturer. Nå er det snart byfest i Merida, så det betyr vel at det er utrygt for regn her i byen. Dere får ha en riktig, riktig god dag alle sammen. Det deg og meg, Kalei, allting skal ta. Og husk på deg som Lenin og Marx og Mao sa. Og dra til helvete. Ja, dra til helvete. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke hjul.